Hvordan at dere kom akkurat til Øystese? Var det noe spesiell grunn ja, til det? Ja, det var jo det at da vi evakuerte, så kom vi først i Harstad. Og der bodde vi veldig trangt på et loft. Og det gikk faktisk en måned uten at krigen ble slutt. Og det alle trodde at det skulle være slutt ganske kort tid, så vi ikke trengte å dra lengre sør. Men så fant foreldrene mine ut at vi kunne ikke bli på det loftet der i Harstad. Så far min kjente jo han Lars Eide i Øystese og ringte til han og fikk loven på at vi kunne komme dit. Han skaffet hus og vi dro av gårde, hele familien. Vi var 8 søsken. Og vi kom dit like før jul, for vi hadde jo vært en måned i Harstad, så vi var... Ingen av oss hadde gått på skole det halvåret, og det var veldig spesielt å komme dit ned. De hadde en meget vanskelig dialekt, og håpløst å forstå til å begynne med. Ja. Men det var veldig mye fint vi opplevde. De tok jo så flott imot oss. Vi fikk så mye... kan du si, oppmerksomhet, siden vi var de eneste som kom dit. Så de kom jo med alt mulig. Vi fikk sengetøy, og de kom med mat. Og de første dagene var det stor trafikk inn til det huset vi hadde der. Så vi hadde en veldig fin opplevelse på en måte, at vi følte at vi var så velkommen. Og det var unger på alle huset vi hadde, jo venninner og kamerater overalt. Og så gikk jo en av oss nesten i hver klasse på folkeskolen. Vi var jo så mange som... Så det var veldig, kan du si, veldig fin tid på... Vi ble godt integrert med en gang. Så det var fint. Mor min hadde ikke lyst til å reise tilbake. Og det ikke det? Nei. Hun hadde lyst til å bli. Hun hadde lyst til å bli der. Hun likte klimaet. Det var jo mye varmere om sommeren, og det var jo veldig fint å være der. Men dere reiste tilbake? Ja, faren min ville jo tilbake. Han hadde jo masse jorder, og han drev jo med småbruk. Så han bygde hus, og det var ferdig i 48. Så der dro vi jo oppover. Flyttet tilbake til Alta i 48. Og det var da dere kjøpte det fatet, så det var... Ja, det er fra 48, mesteparten av det som hun har... Fordi at mor min har blitt kjent med henne, Hilda Hus, og vært mye sammen med henne, og så hadde hun vel lyst til å ha noen souvenirer og ting med seg som kunne være minne, og da synes hun det passet veldig godt med de der rosemalte tingene. Og så siden hun kjente henne som laget dem også, så var hun veldig opptatt av det. Men hun skaffet også hardangerbunad til oss tre søstrene. Så vi hadde det også de første årene etter at vi kom hit. Ja. La det gang fram, la det sing. Bare eit jeg ønsker og bed, at vi ikke så høyt måtte stinge, at vi glemmer våre fedrene sed. Ja, det betyr at vi ikke skal bli større enn vi tror at vi er, da. Mm. Vi skal jo prøve å være ydmyk overfor fortiden og de som har bygd landet. Så vi må tenke på det, at vi har arv